Og president, for at jeg ikke skal glemme det, så tar jeg opp de forslagene som Høyre er med å fremme eller har fremmet i saken. President, dette forslaget handler om å utvide pasientenes rettigheter i Norge. Høyre har alltid stått i fremste rekke når det gjelder kampen for sterkere pasientrettigheter. Høyre sto i fremste rekke når det gjaldt kampen for å innføre fritt sykehusvalg mellom de offentlige sykehusene i Norge. Når det forslaget ble tatt opp, var argumentene mot nøyaktig de samme argumentene som brukes mot fritt behandlingsvalg i dag. Det ville ødelegge systemet, det ville ødelegge styringen, det ville være en trussel mot et desentralisert tilbud. I dagens innstilling så omfavner alle partier fritt sykehusvalg som svaret på de utfordringene som forslaget tar opp. Det var også Høyre som sto i fremste rekke når det gjaldt kampen for å innføre en behandlingsgaranti, og det var også Høyre som sto i fremste rekke når det gjaldt kampen for å innføre medisinske fastsatte individuelle tidsfrister i spesialisthelsetjenesten. Nå er tiden kommet for å utvide pasientens rettigheter, fordi en ser at pasientens mulighet til å velge behandling og behandlingssted i dag begrenses av de regionale helseforetakene sine grenser og sine avtaler og av anbudssystemet. Dette handler om dette skal være pasientenes helsevesen eller helsevesenets pasienter. Og for å ta en historie som illustrerer og på mange måter er en sterk inspirasjon til at dette forslaget ble fremmet. Det var en mor som tok kontakt med meg, og som beskrev en situasjon der hennes datter, som har spiseforstyrrelser, ønskte å få behandling på Capio Anoreksisenter i Fredrikstad. Det var et behandlingstilbud som hun trodde på selv. Det var et behandlingstilbud som foreldrene trodde på, og det var et behandlingstilbud som behandleren til jenta også trodde på. I motsetning til det behandlingstilbudet som hun da hadde fått på Stavanger universitetssykehus, som ingen av de trodde på, og som tiden hadde vist heller ikke hjelpte. Når jenta ba om å få reise til Fredrikstad, så sa sykehuset nei, fordi de ikke har avtale med Capio Anoreksisenter i Fredrikstad. Hadde denne familien bodd rett over fylkesgrensen i Vest-Agder, så kunne jenta valgt dette. Og det viser hvordan dagens system hindrer folk ved å få den behandlingen som hjelper. Og saksordfører sa at når en er frisk, så har han mange ønsker, men når en er syk, så har han bare et ønske, og det blir frisk. Det hadde også denne jenta. I dag får hun behandling i Sverige, og foreldrene betaler. Og det viser den andre siden med dette systemet, nemlig at det er et system som bygger opp et klassedelt helsevesen i Norge, der de som har penger, der de som har kunnskap, innenfor dagens system også har både mulighet og makt til å velge ganske fritt, mens de som ikke hverken har kunnskap eller penger, er overlatt til å ta imot det tilbudet som systemet tilbyr. Det er altså behov for at vi som pasienter i Norge i dag får muligheten til å fritt velge mellom de offentlig godkjente behandlingstilbudene i landet, uavhengig om de har avtale med vårt lokale regionale helseforetak eller har vunnet et anbud. Og det betyr ikke, som statsråden argumenterer i sitt brev, at vi skal gå vekk både fra anbud og avtaler. Nei, tvert imot, det skal ligge i bånn, og der vil hoveddelen av pasientene i Norge får behandling innenfor. Men dette dreier seg om å sikre den sikkerhetsventilen for de som faller utenfor. Og det vil i all hovedsak dreie seg faktisk om de aller svakeste pasientene i landet. Det vil dreie seg om rusmisbrukeren, som har en klar oppfatning av hvilken rusinstitusjon de tror hjelper de, som har den ideologien som de tror på. Det dreier seg om denne unge jenta med spiseforstyrrelser, og det dreier seg om kronikere som har behov for opptrening og rehabilitering som er spesialisert.
Denne saken handler om de som forsvarer systemet og er redd for at enkeltmenneskets valg skal ødelegge systemet, og for oss som tror at systemet i dag faktisk kan ødelegge det enkelte mennesket.